ikke helt viktig i forhold til endingen der. Det egentlig et fett, så lenge dere bare blir enige. Hvis dere enige med å tonere, en oppe. Så de har egentlig trommer og alt mulig da. Og da skal ikke vi spille, så spiller vi sammen med dem. Jeg skulle se Harald. Se da. Thank you.
Hehehehe.